Da skal vi snakke om et annet sånt case. Et adaptivt system, et system som kan tilpasse seg situasjonen. Og det her er et program som er laget sammen med Oddstøl Elektronikk i Kristiansund. Og de hadde et prosjekt for samferdselsavdelingen i fylket. De må lage rutetabeller for disse her hurtigbåtene. De kjører jo Ålesund og rundt omkring på Sunnmøre, og de kjører også de båtene som vi jobbet med, var Kristiansund, Trondheim. Men det er jo samme system, det kan brukes av alt. Og ideen er at det er en rekke terminaler underveis, og der vil man ha da TV-skjermer som man viser ankomst og avgangstid. Og det er litt viktig, fordi disse båtene er jo selvfølgelig påvirket av vær og vind, så det kan være en del avvik i tidene. Ok, hvordan gjør vi det her? Jo, det enkleste er jo å gi ruteinformasjonen. Men den kan man gi på et oppslag som henger på i venterommet. Og som vi snakket om før, så denne her er da laget på forhånd. Kanskje for et helt år om gangen, og vi forstår at hendelser ikke er med her. Tekniske feil, dårlig vær, kommer ikke med i rutetabellen, selvfølgelig ikke. Den er basert på at alt går sånn som vi trodde det skulle gå. Så i vårt tilfelle, ikke et særlig godt utgangspunkt, fordi at hvis det her var tyske tog, som i 90-80% av tilfellet følger rutetabellen, så kommer du langt med rutetabellen. Men når det er hurtigbåter, så vil rutetabellen ikke gi eksakt informasjon. Ok, en GPS-løsning, den er jo grei. Du beregner posisjonen til hurtigbåten. Og det finnes sånne løsninger i dag for buss og tog og andre ting. Og ideen er, vet vi hvor dette transportmiddelet er, så kan vi beregne når den vil komme. Men problemet her, som er alle bilnavigatorer, er at de vet hvor du er. De vet at båten er her, for eksempel. Har de posisjon. De skal til terminal her. Terminal A. De vet at avstanden er så og så mange x nautiske mil. Men hva er tiden? Jo, når du har avstand og skal regne tid, så må du ha fart. Og hva er farten? Vel, disse hurtigbåtene går med 32 knop, kanskje. Noe som er sånn 55 km i timen. Så vi bruker den farten. Akkurat som bilnavigatorene bruker en gjennomsnittsfart på veien. Men hva hvis båten er forsinket på grunn av høy sjø? Og båten nå kjører 5 knop, og ikke 32, da vil den farten vi har estimert være helt feil. Vi kan jo selvfølgelig si at båten kjørte herfra, fra terminal B. Da har vi tid. Og så ser vi den her nå, da har vi ny tid. Og så kan vi regne ut farten mellom her og her. Og så kan vi bruke den farten for å si når han kommer hit. Men hva er problemet med det? Jo, her kan det ligge en øy. Her er det store bølger inn fra havet. Her kjører båten veldig fart, sakte. Men når han kommer hit, så kan den peise på i full fart. Så problemet er at det er veldig vanskelig å estimere når den båten kommer frem. Og selvfølgelig, som det står her, for busser så er det trafikken som kan påvirke. For båter så er det
vind og bølger. Da skal vi velge en annen løsning, og da skal vi bruke som utgangspunkt noe som heter AIS. Automatic Identification System. Alle skip over en viss størrelse og alle passasjerfartøy må sende ut et sånt AIS-signal. Og det sendes på VHF, altså på vanlig kortbølge, fordi at VHF har man å bo i skipene. Poenget er at disse signalene sendes åpent ut og kan mottas av andre skip. Så andre skip kan da få tegnet inn motgående trafikk på sin radar. Det fikser AIS. Nå er det aktuelt. Jo, for det er klart, de ser jo radaren. Så hvis du kjører her, så har du et radarbilde der du vil se den andre båten. Men hvis du skal til Geiranger med et svært cruiseskip, og så skal du inn fjorden her til Geiranger, og du kommer her med din store båt, så er det veldig kjekt å vite at det kommer en stor båt andre veien. Det får ikke du vite med radaren, for radaren ser bare det som er synlig. Den ser fremover sånn. Det området der. Mens dette signalet her kan mottas av skipet, eventuelt via en landstasjon. Så det kan hende at det mottas av en landstasjon, og så sendes det videre ut til skipet. Slik at disse båtene vet, var litt store båter, det vil ikke være plass til de i fjorden, men du kan se poenget. Du kan se rundt hjørnet med AIS. Du kan gå inn når som helst, når den der båten var i brann. Den der Britannia, et eller annet, Seafarer, hva kan det hete. Da kan du gå inn på AIS. Jeg gjør det av og til, jeg er litt interessert i båter. Du kan få den engelske kanal og hva som helst. Så her er den norske. Så her har vi alle båter i hele verden. Du finner det samme for fly forresten, for de som er interessert. Vi kan klikke der. Det var jo midt inne i Mjøsa, det var jo litt feil. Men vi kan sette oss inn her. Så kan vi gå litt ned inn. Og hva finner vi selvfølgelig her? I Romsdalsfjord. Det er rart at de andre fergene er borte vekk. Skal vi se. Der har vi en til. Moldefjord og den siste Fannefjord, de tre fergene. Hva er det for noe? Dykkerservice. Boris. Det er sikkert sånne oppdrettsbåter og sånne ting. Ute i fjorden her så går det Julie. Det er også en ferge sikkert. Skumbus. Klikk på den. Da får vi bilder av båten og alle detaljer. Kjempeartig system. Så hva heter denne båten Britta? Hvis jeg husket det, så kunne du søke etter den da. Du kan søke her etter båten. Så jeg fant ut, det stod på Dagsrevyen at den var på vei til Bergen. Og så kunne du gå rett inn og se at den var på vei til Bergen med 10,5 knopp. Og du vet at når det er brann å bo i båten og går med 10,5 knopp, så er det ikke noe stort problem. Da er den i nesten vanlig fart. Yes, så vi skal bruke AIS-en vi som utgangspunkt her. Da får vi får mer enn posisjon, vi får fart til båten, vi får kurs, posisjon og beregnet ankomststed, hvor han skal til. Alt dette får du vite. Hurtigbåtene har sånn AIS, her kan vi vise dem på kart. En ligger i Trondheim, en er på vei her, og en er på vei her. Men fortsatt må vi estimere ankomsttider. Så vi har fått litt mer enn bare GPS-posisjon, vi har fått farten og kursen. Vår løsning er å spørre kapteinen. Altså, vi skal basere en løsning på at vi spør kapteinen. Ta et utgangspunkt der vi sitter på hurtigbåten. Normalt så skal han kjøre i mer enn 30 knopp. Men så ser vi at det her går veldig sakte, og vi ser på klokken og tenker, herregud, skal vi kjøre i 5 knopp frem til Trondheim? Da er ikke vi fremme før langt på kveld. Og så spør du kapteinen, og så sier han, nei, nei, slapp av. Det er bare rundt nesa her, vi må kjøre sakte. Når vi kommer inn mellom Smøla og fastlandet, så kan vi kjøre full fart.
det vet kapteinen ut fra erfaring. Og det vi ønsker å gjøre er å lage et system som bygger opp en erfaringsdatabase for akkurat sånne ting. Som kan gi akkurat samme opplysninger som kapteinen, eller bedre. Hvordan gjør vi det? Jo, vi bygger en erfaringsdatabase, og det er egentlig et smart system som er lett å bygge. For hver tur så registrerer vi alle posisjoner og fart, kurs og så videre. Samt legger vi inn data om eventuelle forsinkelser. Så la oss ta et eksempel så ser vi hvordan det virker. Etter første tur så kan det se sånn ut. Her har vi alle posisjonene. Det er AIS-signalet, det går ut hver 30 sekund, så vi registrerer det hver 30 sekund. Hastigheten. Her åpner så starter den opp fra Kristiansund. Og hva slags forsinkelse han hadde når han kom frem til Trondheim. Men nå har vi bare én tur, så vi vet at denne turen her, så var han 4 minutter forsinket til Trondheim. Og vi kan selvfølgelig ha det på hvert sted underveis. Ok, vi har ikke mye data, men vi har litt. På neste tur så hadde vi 6 minutters forsinkelse. Igjen posisjoner, hastigheten. Vi ser vi kom 6 minutter forsinket, og gjennomsnittlig forsinkelse er nå 5 minutter. Første tur, 4 minutter forsinkelse. Andre tur, 6 minutter forsinkelse. Gjennomsnitt 5. Så vi har lært litt mer. Så på tredje tur så har vi dårlig vær. Og når vi sammenligner de posisjonene vi har, så ser vi at vi ligger etter. Vi ser at i den posisjonen her, skulle vi være på en viss tid, så vi har i tabellen vår, og nå er vi forsinket i forhold til det vi var før. Hva skal vi gjette på forsinkelsen? Vel, vi ser at vi ligger etter den seneste turen til nå. Den seneste turen til nå har 6 minutter forsinkelse. Altså kan vi si i hvert fall 6 minutter. Det er et dårlig estimat, men nå har vi egentlig data bare fra 3 turer. Eller fra 2 turer. Men allerede nå så innser vi at forsinkelsen vil bli forsinket, og det blir i hvert fall 6 minutter. Om vi på den 4. turen da følger omtrent samme fart og posisjoner som i den første, så kan vi si ja, 4 minutter forsinkelse, tror jeg. Poenget er da at over tid så vet vi. La oss si at denne turen med drittvær, at vi kom en halvtime forsinket til Trondheim. Da har vi fått en hel haug med posisjoner, som alle sier, er du her på dette tidspunktet, så blir du halvtime forsinket. I hvert fall. Så neste gang vi kjører en tur i drittvær, så kan vi si 3 minutter forsinkelse. Hvis det er helt ekstreme forhold, sånn som det har vært nå de siste dagene kanskje, så kjører de innerskjærs. Det er normal rute, utenskjærs. Da kjører de innerskjærs rundt Tustna. Selvfølgelig for å unngå bølger. Første gang dette skjer, så kommer vi til noen posisjoner her, som vi ikke finner noe sted. Og det eneste vi har å gjette på da, det er rutetabellen. Så da gjør vi det akkurat like dårlig som et rutetabellsystem. Men hvis dette skjer for andre gang, så er vi her, og så sier vi ja. Forrige gang vi kjørte den veien her, så kom vi 22 minutter forsinket til Trondheim. Altså estimerer vi 22 minutter forsinket. Systemet lærer da mer og mer og mer, og så tilpasser seg, derfor er det adaptivt, til situasjonen. Så ideen er, har du kjørt her, altså vi så jo allerede etter noen få måneder så hadde vi gode tall, men over flere år så får du enda bedre tall. Da har vi vært i alle posisjoner før, og da kan vi egentlig estimere den tiden det tar å komme frem 100% nøyaktig, innenfor et minutts avvik. Jeg estimerer da ut fra ett punkt, at hvor var vi på den posisjonen her? Og ja, du hadde tiden du var på det punktet forrige gang. Det er ikke flere punkter sammenlignet. Nei, jo, vi gjør egentlig, altså for hver tur så registrerer vi alle punktene hver 30 sekunder, så vi har enorme datamengder. Og så neste gang så sier du, ok, nå er vi i denne posisjonen her, med dette tidspunktet, og
finner jeg da noe lignende i databasen, gjennom alt som ligner, og så har jeg forskjellige forsinkelser da. Og så sier jeg, jaha, forrige gang det var sånn, så kom vi 12 minutter forsinket. Så du på en måte sier at du kjører en tur, til begynnelse vet du ingenting, men etter hvert du begynte å kjøre den turen, så har du en del data om fart og posisjoner, og så videre. Og så går du inn i databasen og tenker du, har vi kjørt en lignende tur før, der vi fortsatt var forsinket? Ja, på det punktet. Vi tar det punktet, så går vi inn, og så, men det er ikke sikkert at vi har vært nøyaktig i det punktet før, så vi tar et visst sånn avvik, sant? Var du i dette området før? Og la oss si at du kjører en sånn rute, og så er det det punktet her nå vi lurer på. Så ser vi på de punktene rundt, og så sier vi, så har vi selvfølgelig tid, så er det mer godt, og så har vi fart, og så har vi kurs. Og så sier vi, er det andre punkter som der vi er med samme tid, fart, og at vi tar avgang til forskjellige avgangstider og sånne ting, men det kan vi bare glemme. Det er her vi er ett, og her vi er ett, og her vi er ett. Og da var vi kanskje 12 minutter forsinket, her var vi 10 minutter forsinket, her var vi 14 minutter forsinket, og så sier vi, ok, vi har 12 pluss 10 er 22, pluss 14 er 36, delt på 3, 12, vi kommer til å bli 12 minutter forsinket i Trondheim. Så det er det samme som den kapteinen ville gjøre. Han tenker på andre turer. Men forholdet her er at det er klart at det finnes ingenting som er gjennomsnittsfart, for hvis det er dårlig vær, så kjører de sakte der og full fart der, men det tar vi hensyn til. Så vi bruker erfaringsdata fra andre. Det var litt artig, vi var på TV med det her, og da hadde vi estimert når båten skulle komme, og han kom inn det minuttet vi hadde estimert. Det er ikke jeg som lager programmet, da. Det er en annen som lager programmet, jeg har vært med på å lage ideen. Og da ser det sånn ut på disse her TV-skjermene. Regnet ankomst. Avgang. Det er et mellomsted, Sandstad hurtigbåtterminal. Et eller annet sted ute i havgapet. Vi bygger en erfaringsdatabas for hver båt. Kommer det en ny båt inn i ruten? For båten er litt forskjellige, og de kan tåle sjø forskjellig, og noen har ekstra maskinkapasitet, så de kan kjøre 36 knop når de er på full guffe. Så hvis de forsinker, så øker de det. Men det tar vi hensyn til. Men det kommer en ny båt inn i ruten, så kan den få gjennomsnittsdata for de andre. Eller vi kan si at dette er samme type båt som den der, så han får dataene fra den. Ja, det kan også variere med mannskap, og det er litt verre, for vi vet ikke hvem som kjører båten, men du kunne lagt inn det også. Det er helt sant, for det kan være noen mer brutale enn andre, og gi pokker i passasjerene, og kjører på i full guffe i bølger. Så jeg kan godt tenke seg at det i seg et godt poeng, at variasjonen over kapteiner er kanskje større enn variasjonen over båter. Hva hender de leser kart og forskjell og legger det farten i ulike? Nei, de kjører på sånne automatiske, de styrer ikke båten, vet du, den går på, de bare trykker på knapp, sånn som fergen her, når de kjører fjorden, trykker de på en knapp, så styres fergen selv. Ja, og så sitter de og prater i mobil, og ser på TV og cupkamp og sånne ting, og så peiser fergen inn i fergeleiet på full fart. Det har skjedd veldig mange ganger, og mest i Møre og Romsdal, i hele Norge. Så bør jeg ikke ta ferge på køffen? Nei, det tror jeg ikke, ikke på slutten i hvert fall. Akkurat med det problemet der, så i det firma her, jeg var med på å lage det også, den, når du drar av gårde med fergen, så etter noen minutter, så får den der velkommen og bor i fjor 1, bla bla bla. Den startes av et dataprogram, som vet at nå er vi så langt fra kaja. Og så har de et annet dataprogram som vi ikke hører noe til, men som kapteinen hører noe til. Når han nærmer seg Fjørneset, eller en hvilken som helst fergekaj, så får han en advarsel. Sånn? Vi nærmer oss Fjørneset. Sånn? Og hvis farten er for høy i forhold til avstanden, så hun damestemme skriker høyere og høyere. Og det har hjulpet langt på vei da. Men den ideelle løsningen, vet du hva det er? Hva? Ja, du kan også bremse ned fergen automatisk. Men det er mye tøffere det, altså det er jo advarsler, det kan sånn, si at du får en advarsel midt på fjorden, no problem, sånn, til å si han eller kartegn, fy faen, den dataen ikke virker, sånn. Men hvis du skal begynne å styre båten, så er det litt tøffere, sånn. Det er kjedelig hvis du ser noen bølger på fjorden og finner det automatiske systemet, tror du på Vestland, så skru ned, stopper fergen eller et eller annet.
Nei, en løsning, det er også å legge fra og legge til automatisk også. Og det er ikke utenkelig. Hadde det vært større konkurranse i fergesektoren, så hadde de nok vært mer interessert. Men det er bare liksom konkurranse der. For teknologien er den samme, båten er den samme, mannskapet er den samme. Det er bare noen sånne anbudsgreier, noen sånne småpenger de kan flytte på. For det er helt klart at når du kan lukeparkere en bil automatisk, og det er jo et produkt som du får i de noen nye biler du kjøper, så kan du legge en ferge inn til fergeleier automatisk. Du har selvfølgelig noen problemer, da at en bil står stort sett stille når ikke motoren går. Ikke noe hjul går rundt, men en ferge kan drive da. Men du kan sette opp, jeg tror ikke noe vanskelig problem heller, du setter opp noen sånne sensorer, noen sånne speil på land, reflektorer, og så har du en laser på båten som sender ut en stråle, og den blir reflektert, så vet du nøyaktig du kan innenfor millimeter vite hvor båten er henne. Og så kan du gjøre en ting til. Det legges jo sånn, under normale forhold nå, så går det en ferge i land der borte hvert 20. minutt. Og data fra den første fergen kan den andre fergen bruke. Sånn. Hvis det var strøm, du kan selvfølgelig ha strømsensor og vindsensor, men den andre fergen kan si at den første fergen måtte bruke litt mye sånn sideveis trøster for å komme inn til. Og egentlig så tror jeg automatisk kunne gjøre det mye bedre enn manuelt. Du kan peise fergen rett inn. Så nå er det mye sånn, i hvert fall når det er dårlig vær, som fikling på å få den store, brede fergen inn til fergeleiet. Men det der skulle du klare å gjøre automatisk veldig bra. Sannsynligvis kunne du kjøre rett inn og treffe første gangen. Ellers hadde du laget dårlige data på. I og med at du har alle data, og i tillegg har dataene for hva som skjedde med den forrige fergen. Så den forrige fergen måtte justere litt på veien inn, så kan du ta den justeringen på forhånd, du. For du regner med at det er samme forhold. Og hvis vindmåleren viser at det er andre forhold, så kan du regne ut hvor mye du skal gi. Så det er helt klart at det er løsningen, og da ville mannskapet vært i en ren observatørstatus. Du kan selvfølgelig passe på at de våkner, sant? At de må trykke på start og stopp og et eller annet sånt. Men du skulle sikkert unngå at fergen gikk kjørte på land. Det ville nok vært tryggere. Det at de kjører på autopilot, du kan si at det er uttrykk, for da passiviseres de, men det er en viss fordel at du slipper å styre båten, da kan du heller bruke tid på å se deg rundt og se i kikkerten og sånne ting. Jeg har en båt selv med autopilot, så jeg bruker litt den ute og kjører på langtur. Den styrer båten, og du bruker heller tiden på å se etter andre båter og skjær og andre ting. Så det her er mange muligheter, og det er klart at det kommer etter hvert. Men det er sånn at fjorden har ikke tenkt å utvikle sånne ting. Men det kunne være et veldig artig forskningsprosjekt hvis man hadde tid til å gjøre sånt. Så vi prioriterer en ny, altså nå har vi 5 års med erfaringsdata, men allerede etter kort tid så ga vi veldig gode resultat. Men nå har vi så gode data at vi kan ta unntak i noe, sant? Det har vært mange stormer, vi vet nøyaktig hva som har vært. Nå sier jeg, nå skal han rundt Tyskland igjen, sier datamaskinen, og da vet han hvor langt ekstra tid det vil ta å komme til Trondheim. Så det er egentlig et forferdelig enkelt system, men det er smart, altså for det forteller når båten kommer. Et problem i dag, vi har ingen data før turen starter. Så hvis det blåser orkan, og båten kan gå fra Kristiansund klokken 12, så inntil klokken 12 så vet vi ingenting. Da tror vi at han skal følge ruta vel. Etter kort tid så ser vi, åja, nå tar han innerskjærsturen, og da kan vi gi bedre estimat. Så, men det er jo lengte for til. Du kan bruke data fra Yr. Men det er det samme med det. For da ser vi, forrige gang vi hadde en værvarsling som lignet på denne her, så var vi 30 minutter forsinket. Eller du kan sette opp en vindmåler ut på et skjær, og så en bølgemåler. Men sannsynligvis vil du komme langt bare med Yr-data. Når de snakker om vestlig vind 30 meter per sekund, så sier vi, ok, vestlig vind 30 meter per sekund, bare legger den databasen, da kommer vi 22 minutter forsinket. Østlig vind, 15 meter per sekund. Nei, det er fra øst. Ikke noe problem for oss. Da var vi på rutetid. Så det er lett å legge inn alle sånne ting. Hvis båten er innstilt da, i utgangspunktet, da legger du inn manuelt da? Ja, alle sånne ting. Så unntak så må jo bare legges inn manuelt. Da kommer det bare meldinger på skjermen. Maskinskade kan vi ta hvis det er samme type maskinskade vi har hatt en gang før.
Sant? Si at de hvis de har to propeller og to motorer, ene motoren er ute, da kjører de kanskje 15 knop. Den takler vi, for den har sikkert skjedd før. Men hvis det helt uvante ting, så har vi problem selvfølgelig. Men vi har jo 5 års med data da. Det kan selvfølgelig brukes på andre ting. Trikker, egentlig ikke så veldig aktuelt, for hva trikker er stort sett trafikkuavhengig. Sånn som bybanen i Bergen. Altså noen trikker går i bygatene, men noen, den trikken her får ikke strett. Så bilene stoppes med rødt lys, så det er sjelden at den blir trafikkavhengig. Men buss, aktuelt for det her også. Er det veiarbeid, og bussen til Nordbyen er 6 minutter forsinket, så kan vi si, aha, nå har det skjedd noe. Da estimerer vi 6 minutters forsinkelse. Første dagen veiarbeid er borte, det er ikke sikkert vi har fått rapport om det, så ser vi, oi, bussen er tilbake på rutetid, og da kan vi prioritere det fremover, for det var de siste dataene vi hadde. Eller, skal vi se, nei, det kan vi ta det var i neste hold. Vi kan også bruke det her i forbindelse med bilnavigator, men det skal vi snakke om i en annen forbindelse. Så det er et eksempel på, det er veldig artig med IT, for du kan lage sånne smarte løsninger på ting, sånn som det her, som ikke er særlig vanskelig å implementere. Det er en ganske enkel sak å lage det. Og så har du plutselig et veldig avansert system som gjør smarte ting. Da skal vi ta... Hvorfor jeg får det her, så ikke nok av, men det er greit. Crowdsourcing, det er et nytt ord. Det er at mange folk går sammen om å gjøre noe. Vi skal snakke litt om det, så derfor vet hva begrepet betyr. Ideen er at du engasjerer brukerne til å gjøre noe. Du utnytter web, internett og data i skyen. Stjerneeksempel er Wikipedia. Det vi har snakket om før. Altså leksikon laget av vanlige folk. Ingen er betalt, alle frivillige. Vi deler dette inn i eksplisitt crowdsourcing, eller implisitt. Direkte, Wikipedia, YouTube, Facebook. Mange folk gjør noe. Indirekte, dataen våre handlinger, for eksempel på Google eller på Facebook, brukes. Eksempler på dette, review-system, der du kan fortelle at du likte denne boken, eller andre som kjøpte denne boken, kjøpte også disse, sånn som Amazon gjør. Korrekturlesning, hva gjorde vi der? Jo, vi brukte tekster fra nettet, tekster som andre hadde skrevet, til å rette feil. Og Google oversetning gjør akkurat det samme, cut and paste. Så her bruker de masse data fra folk, men de brukes indirekte til noe nytt. Vi inviterer brukerne med. Belønningen kan være, nå snakker vi om direkte deltakelse, altså Wikipedia for eksempel. Stolthet, du var med på å utvikle det her. Det kan være litt greit å si at jeg har vært med på å skrive ting i Wikipedia. Fellesfølelse, dette har vi gjort i lag. Men det kan også hende at du, selv når du gjør jobben gratis, kan du jo få penger på andre måter, og du bygger opp kompetanse. Så for eksempel open source, de har laget Linux, veldig mye brukt operativsystem. Apache, den mest brukte webserveren, er laget av ikke et firma, ikke et universitet, men av masse folk som har gått sammen og laget den. For det de følte i behovet. Du kan si at hvis du har vært med å lage den, så fikk ikke du 5 plate øre for jobben, for det var frivillig, men det er klart at hvis du søker jobb hos DNB, i webavdelingen deres, og du sier, ja, jeg var noe sentral i utviklingen av den, da har du noe som er veldig så viktig på CV'en, som en mastergrad eller andre ting. Så det gir jo deg erfaring. Men det er klart at hvis du er uten jobb, og vet litt om IT, så kan det være en god idé å jobbe på sånne prosjekt, for du får trening som du kan da bruke og putte på CV'en din. Disse her er ofte initiert og kontrollert av få av sine individer. Wikipedia er helt klart. Linus Torvalds laget Linux, definerte strukturen, og så har andre vært med på å bygge det ut. Jimmy Wales står der, Wikipedia. De bygde opp struktur, laget basisprogrammet og prosesser.
Den programvaren de bruker, MediaWiki, er tilgjengelig for andre. Så hvis du vil lage ditt eget leksikon av noe liggende, så kan du bruke det. Det som er litt problemet her, er at Wikipedia er et sånn stråleksempel på sånn crowdsourcing. Men det er det eneste vi har. Så det er vel kanskje litt det at er du tidlig ute, sånn som i Wikipedia, så innser du at du får sånn snøballeffekt. Mange bruker det, mange er interesserte bidrar, alle har hørt om det. Sånn. Hvis jeg sier til dere at jeg har vært sentral i utviklingen av leksikonet XYZ, som dere aldri har hørt om, så er ikke det noen ære. Men hvis du sier at jeg har vært sentralt i utviklingen av Wikipedia, så er det mer å si. Så det er nok en fordel å være først ute. E-bird, de som er interessert i fugler. Hvis du ser en sjelden fugl, så kan du registrere, ta bilder, du kan registrere observasjoner av fuglene. Så bruker de altså fugleinteresserte folk over hele verden til å bygge opp den databasen. Veldig smart system. Og det er jo veldig, veldig mange folk som er forferdelig interessert i fugler. De kommer jo helt fra USA og Kanada til Sunnmøre for å filme en av en pip-pip som har kommet der med et uheld. Det var en del småfugler som blåste med stormen, vet du, så blir de tatt av vinden og fraktet over Atlantahavet. Så de kom fra USA til Norge, sant? Det var i fjor her, det var første gang de var observert en annen. Altså for meg er det pip-pipper. Enten er det gakkak, eller så er det pip-pip. Det er to kategorier. Eller så er det de du kan skyte på. Egentlig tre kategorier, da. Men for de som er greie på det her, så er visst det forferdelig interessant. Å observere fugler på steder de aldri vært observert før. NASA har nå sett Clickworkers. De har masse, masse bilder fra Mars. Hvis jeg har satellitten har dratt rundt Mars og filmet. Og så skal de markere krateret, og det viser seg at det er litt vanskelig å gjøre automatisk. Sannsynligvis er formaliseringen ikke særlig god. Og da trener de opp folk til å gjøre det, og så ser folk på bildene og så sier der er et krater, der er et krater. Og selvfølgelig kan det være en av en gjøk som ikke forstår hva et krater er, men de bruker selvfølgelig de store tallene, sant? De regner med at flertallet er korrekt. Så hvis fire stykker har sagt at det er krater, sant? Fire av tusen, så tenker de, nei, det er ikke noe krater. Men hvis 700 peker på et annet, så begynner det å se ut som noe sånn. De krever jo at problemene og oppgavene er veldokumenterte. Og at alle verktøy som trengs er tilgjengelig for deltakerne. Så her er det snakk om å ha bilder, og så er det sannsynligvis bare å klikke og så si om du er sikker på om dette her er kartet eller ikke. Det her selvfølgelig bruker de disse odontologene. Ja. Som at de vet at det er veldig mange folk som har det her som en hobby. Og selvfølgelig kan det hende at jeg legger inn databasen at jeg så en papegøye her utpå. Sånn. Men siden det er bare én observasjon, så trenger ikke de bry seg om den. De kan også gjøre det på den måten at de kan jo registrere folk. Det gjør jo Wikipedia også, så du får en slags automatisk status hvis du skriver mange artikler. Og de artiklene blir lite rettet til andre etterpå, så kan jo du få en status som en som kan bidra på høyt nivå. Og det kan du gjøre her med fugletittere. Sånn, er du medlem av Norsk Odontologisk Forening, eller hva det måtte være, så får du poeng for det. Sant? Har du vært med i denne basen lenge, så får du poeng for det. Så de bruker delvis, kan de bruke statusen til hver enkelt registrerer, men også delvis antallet registreringer. Så den papegøyen på hjertet, jeg tror ikke det er mange vil tro på, fordi jeg vil ha lav status, i tillegg til at det bare er en enkel observasjon. Men det er litt interessant. Her er eksempler. Amazon har noe som heter Mechanical Turk. Det var inspirert av en svindel fra 1700-tallet. En maskin som kunne spille sjakk, men det satt en dverg inn i maskinen og spilte sjakk. Det var altså en tidlig automatisert sjakkspiller, men du måtte ha med en dverg for å få den til å virke. De lurte mange. Slutten av Napoleon og Benjamin Franklin, så det var ikke så verst. Ideen med den Amazons løsning er tilby oppgaver, uformaliserte oppgaver som ikke kan utføres av en datamaskin, og så får du lav lønn for det. La oss si et museum har en svær samling bilder som ligger på nett, og så ønsker de å få tagget disse bildene. Og da kan de legge ut jobben på MTurk, og så kan liten betale en krone per bilde eller et eller annet sånt. Og så får de mange folk til å tagge. Problemet her er at det kan være vanskelig å sikre kvalitet.
Hva hvis en bruker lager et program for å tagge, bare hiver på noen tilfeldige ord for å tagge disse brillene? Et bilde kan jo være at, ta for eksempel at du, hvis du legger ut her, så kan det for eksempel være bilder av en båt, så kan du si at det er en fiskebåt, sant? Du kan si at det er en robåt, du kan si at det er en seilbåt, du kan si at dette er, og så videre, sant? På dette bildet her det er to menn, tre damer, noen barn, alle sånne ting. Det, du tagger bildene for med det, at du kan søke de etterpå når du får disse taggene. Så problemet her, kvalitetssikring. Og du har ikke tid å ettergå folk. Du kan bruke de store talslov, men hva hvis de store tall tar feil? Vi har jo litt problemer med det at det her er proof-programmet vårt, at det var så mye feilstavinger på nett. At selv om du sier du skal bare ta med ord som det finnes minst 10 av i datagrunnlaget, så får du med en hel høy med tradisjonelle feilstavinger. For det er veldig mange folk som ikke kan stave. Og noen feil er rene trykkfeil, at de trykker feil bokstav, de vil ikke du få 10 av. Men feilstavinger, så folk ikke, ord som folk ikke klarer å stave, de får du masse av. Så det kan også tenkes her at en hel høy med folk er med på å tagge, men mange gjør samme feil, og altså vil du få dagkvalitet. Så sier museet nå kommer bedre ut om de finner noen foto- og historieinteresserte som kan gjøre jobben uten betaling. Noen studenter eller medlemmer av museumslag eller andre ting. For da kan du få kvalitet. Noen nettsider tilbyr jobber til profesjonelle, og det har jeg lest litt om, så er det en del firmaer som er veldig fornøyd. Det kan faktisk være en jobb som vi lager denne dingsen her, metalldings. Vi vil gjerne ha et plastbelegg utenpå den. Og er det noen som kan gjøre det her? Og da er det en del flinke folk som har en god del bakgrunn i material, men som av en eller annen grunn ikke ønsker fast jobb. Og de tar sånne jobber. Og sitter hjemme og finner ut og leser og setter seg inn i det. Det er kanskje du jobber en liten oppgave, for i et firma du skal lage komplette produkter, så må du av og til gjøre ting du ikke har peiling på. Ok, firma kan hyre inn folk som har peiling på det, de kan leie en konsulent som har peiling på det, eller de kan bygge opp egen kompetanse, men de kan også sette ut jobben hvis den er veldefinert. Sette ut jobben. Her var det snakk om å legge på noe sånt belegg på noen sånne metalldingser. Og da var det en fyr som løste det, han fikk 25 000 dollar for den jobben. Så det er en måte å legge ut jobben på. Problemet er at det kan nok ikke haste. Det må være ting som du tenker på, det kunne være kjekt å ha et plassbelegg rundt denne her dingsen her en gang i tiden. Så det må være den typen ting. For hvis det er en del av et prosjekt som du skal levere neste fredag, så kan du bare glemme å legge det ut her. Og så det er både firma og bidragsytere som alle er fornøyd med det som de har fått gjort. Men det er som sagt jobber som ikke det hast på, som kan klart defineres, og de kan legges ut. Og så vil belønningen være litt avhengig av resultatet. Tagge Flickr og Instagram, vi kan gå inn og tagge selv. Og som sagt, hensikten er å finne frem til aktuelle foto. Indirekte deltakelse er kanskje det mest interessante, for jeg tror at litt av denne Wikipedia og open source og sånne ting, jeg tror det er litt fra datamaskinens barndom. Altså når noe er helt nytt, så får du lyst å lage veldig mye rart. Bare fordi det er nytt og spennende, du tiltrekker det, folk synes at dette var en spennende teknologi. Litt sånn med app-utvikling i dag. Det er ikke sikkert at dette vil være ved de tingene. Så det her er mye mer interessant. Det er bruk data som allerede er der. Når du trykker inn en like-kommentar på Facebook, så kan du bruke det når du søker noe på Google eller Twitter om noe. En ny film er kommet ut. Er det mange som søker på opplysning om den filmen? Det er veldig interessant. Det er en indikasjon på hva filmen vil treffe. Vi snakket om det før. Hvis du i den nye filmen din får enormt med sånne hits på Twitter, og det snakkes om på Facebook og på Google, så går du til Kinoforbundet, og så sier du, så her, ingen film vi har laget før har fått så mange hits. Dette kommer til å bli en stor suksess. Sett den opp på kino. Og det er et godt argument. Du får tidlige data. Vi får data om hva som annonser som virker, hvilke annonser klikker folk på. Så de dataene kan du bruke. Amazon bruker det hele tiden. De gjør små endringer på websiden sin, skifter ut rødt med blått, og så ser de, fikk vi flere klikk?
Og de har så stor trafikk at selv små effekter kan de måle. Og så kan de vise at jo, det var bedre med rødt enn blått. Og så fortsetter de med det. Så har du gode data og masse data, så kan du finne trender i tiden. Netflix har hatt en konkurranse over flere år. Premien $1,000,000. Og de har en sånn anbefalingssystem. Altså kunder som leide denne filmen, leide også disse. Og de har de en viss effekt av. En viss treffprosent. Jeg tror det var sånn som 15% av kundene som fikk en sånn anbefaling brukte det. Jeg bruker litt å kjøpe bøker på Amazon, så ser jeg på den listen, og så av og til klikker jeg, jo, vi har den boken også. Ofte har du lest boken på forhånd, for det er jo selvfølgelig ting som er koblet ihop. Men det kan hende at, oi, det ser interessant ut, og så klikker du og kjøper den. Av og til skal jeg inn og lære et nytt emne, så kjøper jeg en del bøker, og da vil jeg jo lett ta en sånn anbefaling. Så Netflix hadde 15%, og det var $1,000,000 til de som klarte å forbedre den. Og mange store firmaer, universitetet og andre, var med i den konkurransen. De fikk da grunndata fra Netflix, anonymiserte grunndata, og så klarte de da, det neste var en 20%-nivå, og det klarte de å oppnå. To et amerikansk firma og et universitet på Europa delte premien på $1,000,000. Så det var jo både penger, men også ære. De bruker litt sånn konkurranse i USA. De er litt tøffere på det. Jeg synes det er en god idé. Nå hadde amerikansk energidepartementet en belønning for de som klarte å lage en LED-lyspære som ga like godt lys som en vanlig. Det var krav at de skulle bruke så lite energi, og det skulle være samme kvaliteten på lyset. For problemet med sånne LED-lyspære er at de gir sånn blått lys, som de fleste også kaller det sånn kaldt og ubehagelig lys. Og problemet var å lage det med gult lys, og det skulle være innenfor en viss sånn markedspris eller produsentpris. Men det var $1,000,000 i premie. Det er stort sett $1,000,000. Og mange deltok, og Philips vant. Og det er klart det er en ære for Philips å vinne. Da viser de at vi er i forskningsfronten når det gjelder lyspære. Og det kan de bruke reklamen og overfor kunder og leverandører og alle andre. Nei, altså, jeg synes det er ganske tøft. I stedet for å ha masse forskningspenger og søknader og hele dealet der, vet du, det er ikke noe byråkrati i det hele tatt. Du bare definerer en oppgave, et problem, og så sier du $1,000,000, $10,000,000 eller et eller annet sånt, 6-7, og så sier du, sett i gang. Og nå er ikke pengene i all verden, men det er klart det å vinne den konkurransen er jo også ære. Og slipper du de der at folk skriver søknader, og du slipper å vurdere søknadene, og mange kan delta, også sånne Reodofelgen-typer med smarte ideer. Så du trenger ikke være for et offisielt forskningssenter eller et stort firma. Jeg synes det er en kjempeide. Og de amerikanerne bruker det hele tiden, så åpenbart lykkes det. Ofte er det veldig billig. Du får mye igjen for offentlige kroner når du utgir en sånn premie. Hvis du har 10 millioner i premie, så får du forskning for mye mer enn 10 millioner. Sånne anbefalinger er selvfølgelig viktige. Det finnes så mange produkter. Hvordan i verden skal du fortelle folk om produktene? Da er det en måte å gjøre det på. Vi har sett eksempler på det før, blant annet med de klatrebøkene, den Into Thin Air og den andre boken, som jeg glemte navnet på. Hvordan de klarte å bruke en bestseller til å trigge en annen, lage en annen bestseller. Her et eksempel som like godt kunne vært i det forrige kapitlet, men jeg trodde det var i forrige, men jeg satt det her. Her har vi en bilnavigator, og du skal herfra til hit. La oss si at du skal fra en jernbanestasjon til et hotell. Og bilnavigatoren foreslår den veien der, men så viser det seg at veldig mange kjører den veien der. Hvis du har toveiskommunikasjon, altså du også kan finne ut hvor bilen går, det må du ha. Ellers vet du ingenting, du vet ikke hva som er det jeg tar. Og mange ikke følger dine anvisninger, så når tredje bil velger å kjøre rett frem her, så er det en indikasjon på at denne veien kanskje er en enveiskjøring. Det kan jo hende at den er enveiskjøring i øyeblikket på grunn av veiarbeid. Men greit nok, når fjerde bilen vil ha den ruten, så anbefaler du å kjøre rundt her.
Men hvis den finner på å kjøre her, sier det dagen etterpå, og sier, oi, nå er den åpen igjen. Så kan du hele tiden få et adaptivt system. Du tilpasser kartet til sånn folk kjører. Og ikke minst med hastighetsdata. Du skal fra herfra til hit, og navigatoren, Garmin, navigatoren min, sier det vil ta 20 minutter. Men så ser han at på denne tiden av dagen så bruker folk en time på å komme derfra til dit. Da kan han si en time. Men det kreves at toveiskommunikasjon, men det vil vi få etter hvert. At bilene kommuniserer med en sentral, du vet hvor bilen er, da får du tilbakemelding, og da kan du lage et sånt adaptivt system som det her. Men det er også crowdsourcing, for vi bruker data fra masse folk. Så hele tiden må du tilpasse kartet til det som skjer. Det samme med stier på fjellet. Hva er en sti? Jo, en sti blir laget av dyr og eller mennesker som følger samme rute. Jeg har til og med laget en formel for hva som skal til. For det er litt med hvor styrt du blir. For det er klart at av og til når du går på fjellet så plutselig forsvinner stien. Hvorfor forsvinner stien? Jo, for det kan være at du kommer ut på et sånt moreneområde der du kan like å gå til høyre og venstre. Du trenger ikke følge noen sti. Det er sandet eller steinete satt. Det andre stedet så det, kan det være at det er svaberg og sånt, og da klart det avsetter ikke en sti på svaberg, i hvert fall ikke med en gang. Og noen ganger er du helt styrt. Det er litt interessant med stier, for ofte så får du en sånn situasjon. Her er vi på fjellet, og her er det et vann, og her er det et annet vann. Og her er det ingen sti, men akkurat her er det sti. Hvorfor det? Jo, for all trafikken, jeg sier det store vann her da. All trafikken i hele området her blir styrt inn mellom vannene, veldig få som svømmer over. Så her er det flere som går enn andre steder. Så trafikken sluses inn sånn, altså blir det en sti akkurat forbi vannet, og så forsvinner den ut der, for nå går noen den veien, og noen den veien, og noen på ZRF. Ok, så en sti, det blir laget over at folk går i samme rute mange ganger. Tråkker ned terrenget. Men, når vi har GPS-er med oss, og har toveiskommunikasjon, så kan de lage stier vel. Noen få folk har fulgt den ruten her. Flere folk følger ruten, og det her er elektroniske stier. Sånn. Etter hvert så ser du at mange folk har gått akkurat her. Hvis du har toveiskommunikasjon, vet hvor du har gått. Altså kan du forvente at der er en sti, og du kan ta den ruten og tegne den inn på kartet. Det er masse sånne flotte kart tilgjengelige på nett, norgeskart.no og andre ting. Og en ting som er typisk for dem, at de har tegnet på en hel høy med stier, og jeg vil si at feilraten er enorm. Mange av de stiene som finnes på kartet finnes ikke i virkeligheten, og de som finnes i virkeligheten ikke tegnet rett på kartet. Med den siste turboken så bruker vi de kartene, og det som jobben vår er å viske vekk stier. For det er på feil sted. Men hadde du toveis GPS, så vil du kunne se, her går folk, her går mange folk, da er det en sti. Og jo flere folk som går, jo mer markert kunne du tegne stier. Fra en stiplet, svak, tynn linje, til en sterk, brei linje. Og du kunne til og med vise alternativer, for det kunne vært områder her, som Sandnes Skåning opp mot Trollberget Brugarskaret, og her kan folk velge litt forskjellig kurs. Så her kunne du hatt et skravert område som viser at det er flere veier å gå. Så hadde du, da kunne du laget både virtuelle stier på kartet ditt, men som da representerer steder der folk går i virkelighet. Kan vi anvende dette for søk? Det har vi også skrevet noen artikler om. Han er kompisen min, som er fra Italia, som nå jobber i London, men som før jobbet på et universitet i Madrid. Han var interessert i resultatet av det siste valget i Italia. Eller det var jo så mye valg i Italia, men kanskje nest siste. Og så brukte han litt tid på å finne frem til en god side. Og han søker over Italian Election. Og vår idé var, det er sikkert andre som har søkt på Italian Election. Så akkurat som du har på Amazon,
andre brukere kjøpte også disse produktene. Kunne du her at andre brukere fant disse sidene? Så du skriver Italian election, et eller annet her. Så får du vanlig Google-resultater her, men så kunne du fått en boks her borte med other user. Fant disse linkene her. Og hva skal vi presentere her? Jo, vi presenterer linker som de startet med Italian election. Så klikket de på mange ting her, men denne siden var de inne på lenge. Altså mener vi at dette her var en viktig side for det søkeordet. Så her kan du presentere noe annet enn det. Du kan presentere sider som folk... Det kan ikke være en avisside som hadde veldig godt bakgrunnsstoff om valget. Sånn. Google vil jo etter hvert fange det opp i de organiske søkene sine her. Men det kan ta tid. Akkurat nå så kunne du tenke deg å legge det inn der. Hvis du skulle kjøpe digitalkamera og søke på digitalkamera, så kan dette være sider der folk virkelig endte opp med å kjøpe digitalkamera. Det vil da være sider som sannsynligvis har tilfredsstiller kriterier og som har gode tilbud, lave priser. Du kunne selvfølgelig velge å putte det inn her, men du kunne alltid hatt det der, for det er litt annet utgangspunkt. Så du kan bli ledet til andre brukere fant disse sider-lista. Vi snakket om en proofreading, at crowdsourcing det er flertallets syn. Det er mange måter å stave et ord på, men vi antar at den måten de fleste bruker er den riktige. Et ulempe her, et unntak forsvinner i mengden. Det kan jo være andre måter å skrive det ordet på som også er riktig, men det får ikke med oss. Det kan jo være at vi markerer den stien på fjellet der de fleste går, men så kan det være en annen vei å gå som vi ikke får med oss. For det er bare noen få har gått der. Ofte er det en fordel. Sære synspunkt blir ignorert. Dumme veier for å gå fra A til B blir ignorert. De som kjører mot EMR-kjøring blir ignorert, og så videre. Men det kan være en ulempe. Og så har jeg et lite spørsmål her som vi kan ta helt til slutt, og så skal vi ta pause. Nå er det en ulempe å følge flertallet. Vel, si du ønsker å finne veien til en avsideliggende strand. Da vil ikke crowdsourcing hjelpe deg, for de viser veier bare til strender som mange går til. Ja, du vet hvor du ikke skal gå. Det hjelper deg litt. Du kan bruke informasjonen negativt. Hvis du ønsker å finne det bitte lille, flotte, privatdrevne hotellet i en annen by, så finner du ikke noe hjelp av crowdsourcing, for den viser veien til det store hotellet de fleste er. Så når du er ute etter unntak, når du er ute etter det mer spesielle og det sære, da kan ikke du bruke crowdsourcing, men som du ser på, du kan bruke det indirekte. Du kan si, ok, alle viser til det hotellet, kanskje skal finne hotell som ikke alle viser til det, sant? Så da har du kanskje sjansen å finne et litt mindre. Yes, men da tar vi pause helt til 17:30. Og så skal vi snakke om en personlig assistent i neste time, og det passer bra, for det klarer vi på en halvtime.